Hallo folkens, som dere sikkert kan lese i beskrivningen, så ja, det er slutt. Jeg og Anthony har gjort det slutt. Dette er vel egentlig en ting som har pågått ganske lenge. Så vi fant ut at det var best å bare skilles som venner, hvis man kan si det på den måten. Dette er altså videoen som er om mine forandringer. Grunnen til at jeg ventet såpass lenge med å filme den her, var fordi jeg ventet på noen svar, som jeg har sagt. Det er veldig mange som har lurt på hva slags type svar jeg er ute etter. Jeg har enda ikke fått de svarene, men jeg vet at jeg skal gjøre det her uansett. Planen til høsten blir at jeg skal gå på folkehøyskole. Jeg skal gå på foto- og YouTube-linje i Drammen. Det var derfor jeg spurte dere på Snapchat, og det var noen som bodde i Drammen, fordi da hadde jeg en overraskelse til dere, og overraskelsen er at jeg skal flytte dit. Det jeg trengte svar på var at jeg skulle få støtte til det her, støtte til folkeskole, fordi folkeskole er ganske dyrt. Men jeg vet at om jeg ikke får støtte, så kommer jeg til å tape et lån, og jeg kommer til å gå på den skolen uansett. Så ja, og så klarte jeg egentlig ikke vente noe særlig lenger med å fortelle dere det her, fordi jeg gledet meg sinnssykt til å fortelle dere at jeg skal flytte, og hvor jeg skal flytte, og når, og hvorfor, og hva jeg skal. Og det, skolen begynner ikke før den 23. august, så om bare noen få uker så kommer jeg til å flytte til Gol, til mine fosterforeldre. Skal jeg til å bo der hele sommeren, se om jeg finner meg en sommerjobb, eller ja, noe sånt her. Det er selvfølgelig utrolig vondt for meg, og kjempetrist å ikke dele leilighet med Anthony, men jeg tenker at hvis vi fremdeles har en aktiv samtale, eller hva faen jeg skal kalle det, når jeg går på skolen, så kanskje vi kommer tilbake til hverandre, jeg vet ikke. Det er fryktelig mange av dere som har spurt, er det slutt mellom deg og Anthony? Ikke si det er slutt, vær så snill. Så mange av dere forsto hva som, ja, dere forsto ting som skjedde, men hvordan? Jeg tok ett bilde på Snap ut i lufta hvor jeg skrev, det har skjedd en del ting, vil dere ha video om det? Og bam, da må det være Anthony liksom. Men ja, det var det, og det var skole. Så jeg gleder meg helt vilt til å flytte. Jeg er ikke sånn veldig begeistret for byen Drammen, men det går jo an å elske alle steder, gjør det ikke det? Jeg lærte meg å... Nei, jeg hater egentlig fremdeles Hello, men jeg liker meg bedre her nå enn hva jeg gjorde i starten. Men ja. Så ja, det var vel egentlig det jeg kom inn hit for å si. Det føles veldig rart å si det. At jeg er single. Det er helt weird. Så ja, det er fryktelig vondt for meg, og det er fryktelig vondt for Anthony også. Han er jo i Sverige nå, og han har vært der i en uke eller noe. Ja, ish. Så fort han kommer hjem, så begynner vi å pakke her, og jeg skal gi bort kattene mest sannsynligvis på fredag. Så jeg griner nesten bare med tanke på det. Jeg har blitt så glad i de små jævlene. Nei, men jeg vil ikke at dette skal være en trist video. Dette er store forandringer, og man er nødt til å bare gripe de sjansene man får, og bare prøve å gjøre noe godt ut av det. Så ja. Men ja, som sagt, hvis det er noen som bor i Drammen, kanskje har lyst til å, jeg vet ikke, hva heter det for noe, vise meg rundt eller noe, så jeg blir bedre kjent med byen, så er det bare å si ifra, vet. Bare du ikke er sånn 12-13 år, for da blir det veldig rart. Det blir veldig kleint fra min side, så greit. Vi snakkes i neste video, og ikke glem liven i kveld klokka 8. Yes, ha det!